Vi er i København. Det er den 23. november 1905. I sentrum for det store oppbudet av mennesker er en 33-årig mann, hans hustru og deres 2 år gamle sønn. Kong Håkon, dronning Maud og kronprins Olav er klare til å forlate Danmark. Når jåten Dannebrog legger fra kai, står kong Håkon lenge og vinker farvel. Kongens nye valgspråk er «Alt for Norge», og han forlater sitt dopsnavn, sin prinsetittel og landet han født i. Nå venter et nytt fedreland, og et folk som feirer sitt første år i frihet. Utenfor Oscarsborg møtte flåten det norske krigsskib Heimdal, som har kommet der til med den norske regjering ombord. Kongefamilien gikk da ombord på Heimdal og hilstes her ved det første møte på norsk grunn av statsminister Mikkelsen i en høystemt tale. Efter at kongen hadde svart med en tale for Norge, fortsatte ferden opp fjorden. Ved Vippetangen steg kongen i land. På inntogsdagen var vær ubarmhjertig, tåke og sludd, men stemningen var høy. Lørdag den 25. november ankommer kongefamilien til Kristiania, hvor forberedelsene til festlighetene har vært i gang i lang tid. Det er blant annet samlet inn penger, så byens fattige kan bespises dagen etter kongefamiliens ankomst. Da har den nye dronningen sin fødselsdag. Hele folket har haft del i frigjørelsesverket. La oss derfor hjelpe til at alle fullt ut kan få være med at dele gleden over at det har skjedd noe stort og godt i vårt fedreland. Tegn straks ditt bidrag. Søndag er dronningens fødselsdag. Det vil sikkert bli den beste måte hvorpå vi også kan glede henne. Innsamlingen er en suksess. 14.000 av byens fattige får spise. Maten, som bestod av risengrynsgrøt og delikat kjødpudding med poteter, var tilberedt ved det kommunale kjøkken. Mellom klokken 9 og 4 i går hadde 8 vogner sin fulle hyre med å kjøre maten rundt omkring i byen. Etter mottakelsen på Vippetangen kjører kongefamilien til slottet. På tross av det dårlige været ønsker kongen å kjøre i åpen vogn. De kongelige måtte gang på gang vise seg for den jublende folkemengde som fylte slottsplassen. På forsiden av Aftenposten neste dag er det bare én overskrift. Kongen er kommet. Man har vel neppe i møte sett et renn med større spenning enn nettopp i år, særlig fordi det var bekjent at kong Håkon og dronning Maud ville beære dette med sitt nærvær. Litt før klokken 12 ble bakken og hoppet prøvet av gamle hoppere. Og til våres forbauselse ble lengdene gjemt omkring 23 av 24 meter. Men alle klagede de over at snedrevet stod dem med sådan styrke like i ansiktet at de intet så før de smatt utover hoppet. Resultatet av prøven var imidlertid at situasjonen var reddet, og man var rolig for at rennet ikke ble noen fiasko. Presis på slaget 1 ankom deres majesteter, og besteg under øredøvende jubel og hurrarov den kongelige tribunen. Tirsdag den 19. juni ankommer majestetene til Trondheim i kongeskipet Heimdal. Kroningsreisen startet 6 dager tidligere med ekstra tog fra Østbanestasjonen i Kristiania. Ruta gikk opp gjennom Gudbrandsdalen til Dombås, derfra over Lesja ned Romsdalen til Veblungsnes, og så videre med båt til Trondheim, hvor Heimdal legger til kai.
Etter en kort velkomsttale fra ordføreren stiger de kongelige opp I en vogn, forspent med fire hester. Foran og bak vogna rir kavalleriavdelinger, og på hver side av vogna det en kavalleriofficer. En mottagelse så strålende smukk, så hjertelig, så gripende I den tusenfold gjenspeirede og forplantede stemning som det vel var mulig å tenke seg den. Så et vær, et likefremt ønskevær. Neste ettermiddag været like vakkert når kong Håkons svigerfamilie ankommer til kroningsstaden. En kanonsalut varslet at de britiske fartøyer som skulle bringe prinsen og prinsessen av Wales samt prinsesse Victoria til kroningsstaden var under innseiling. Etter en kort visitt ombord på den engelske yacht, seiler kongeparet inn til Ravnkloa. Kort tid etter har også det engelske kronprinspar fast grunn under føttene. Samme aften og dagen etter fortsetter familie og gjester å ankomme. Prins Heinrich av Preussen, det danske kronprinspar ombord på Dannebrog, og til sist ankommer den russiske storfyrst Mikael, tsarens bror. Alle nå på plass til kroningshøytideligheten neste dag. I neste øyeblikk kjørte kongen og dronningens vogn frem fra stiftsgården. Og begeistringen og gleden fikk uttrykk I hurrarop, der bølgede oppover efter hvert som kongeparet passerede gaten. Det var gripende øyeblikket. Aldri har det måske stått så klart for alle, at I denne stund var det at det unge Norge skulle vies av det gamle Norge, at Harald, Håkon og Olavs ærerike historie skulle bli den sammen til den nye æra under det mektige Guds husmur. Efter kroningen I domkirken fortsetter kongeparet til galamiddagen. Langsomt gikk vogntoget nedover Munkegaten til Stiftsgården. Det var et triumftog av de sjeldne her I landet. Der steg en storm av jubel fra de tusener av mennesker som hadde ventet tålmodig under hele kroningsakten. Et eneste veldig folkehav fra domkirken nesten helt til Ramkloa. To dager etter kroningen, søndag den 24. juni, går et barnetog I stekende sommervarme. Med brigademusikken I spissen marsjerer omkring 5000 barn opp foran stiftsgården. I god takt, fem på rekken, marsjerte barna inn på plassen. De minste først, derefter de større, og til slutt de aller største små piker. Efter vel et kvarters tid var plassen tett pakket av barn. Da toget var samlet, viste majestetene og kronprinsen høyt på kongens arm seg I et av midtvinduene I andre etasje. Når den yngste slekt I dag har bedt om å få hilse deres majesteter med sine flagg og sang, da det fordi også de unges hjerter fylt av takknemlig glede over det nye blad I Norges sagabok. Også vi vil være med til at bygge og verne det land som vi elsker så høyt.